Hei, velkommen til Brettspill med Takras. I dag skal jeg snakke om brettspill, selvfølgelig, men det et spill jeg allerede snakker om. Det nemlig, du ser det allerede, det Descent. Men ikke bare Descent, nei, det Road to Legends Descent. Dette her, det en app som eliminerer behovet for en overlord i Descent. Åh, endelig. Hello. Men det ikke første gang Fantasy Flight kommer ut med et samarbeidsmodul av Descent. De har nemlig her, dette en tidligere samarbeidsmodul, hvor du da har kort som styrer monstrene, det styrer på en måte hvilke kart som dukker opp, og det styrer begivenheter. Det var en interessant idé, det var veldig gøy å spille gjennom første gang, men hvert kort her tilsvarer et kart som har en lite sånn mini-pøssel dem gjennom, og det alltid de samme monstrene, det alltid de samme tingene som skjer, det bare i en annen rekkefølge. Så når du har spilt gjennom det en gang, så du på en måte ferdig med det, og det litt skuff. Så hvordan kan appen gjøre det annerledes? Her har jeg satt opp for mitt solo-eventyr. Jeg har fire helter, jeg har et kart som jeg har satt opp ifølge appen, og jeg bruker appen da til å være overlorden og styre ting som skjer. Men du ser, det veldig mye som skjer på bordet. Så appen styrer litt, men ikke alt. Du må gjøre alt selv. Du må trille terninger selv, du må finne fram kortene selv, du må lese stats selv. Appen forteller, ok, nå hiver den en burn. Hva burn? Nå ser du på baksiden av kortet, aha, det burn. Så du bruker alltid alle komponentene. Og det synes jeg kjempeflott. Appen der, men den ikke inntrengende på noen måte. Du bruker appen til å sette opp kartet, men ellers så er det du som gjør alt. Appen vet ingenting om det som skjer her. Det helt opp til det. Så hvordan funker det i praksis? Og vi starter opp. Da kan du velge mellom Rise of Goblins og Kindred Fire. Kindred Fire en full kampanje. Jeg har spilt Rise of Goblins tre ganger nå, og jeg synes det gøy hver gang, men det på timen noe nytt, for Rise of Goblins var veldig kort. Men Kindred Fire, sjekker den. Og da får vi da normal eller hard. Vi tar normal nå. Og da kan du se, jeg har allerede noen lag her, spilt med noen flere. Jeg har en solo-runde. Og her kan du sette opp alle karakterene dine, som du har tilgjengelig. Og det veldig viktig å merke seg, hvis jeg går tilbake her. Du kan gå på Collection. Og her kan du legge inn alle utvidelser som du eier og har. Og det vi da ser her nede, legge til innhold i spillet. Nye side missions, hvilke monster som dukker opp, og mye mer. Så det utrolig kult at de har implementert dette her. Men nå tar jeg da Load Campaign, og da bruker jeg Solo, som jeg spiller nå på bordet. Og da ser vi hvor langt jeg kommer. Så her har jeg da kartet. Og du ser, det ingenting på kartet egentlig. Du ser det en Search Token og en Objective Token. Men ellers så ser du ingenting, for de er oppsett allerede gjort. Jeg har plassert heltene på brettet, jeg har plassert monster på brettet, og jeg har gjort noe allerede. Det her jo faktisk da et annet kart, det forrige kartet spilte på, og det klarte vi. Så vi kan gå her og trykke på Pass, og da ser du, fjern alle figurer, alle tokens og alt, og så går vi videre til neste kart. Og da ser du her, da det nytt oppsett, og da setter jeg ut figurer. Så nå setter jeg opp Tiles, og Objective Tokens, og så litt tekst, flavor tekst, og så ser du hvordan den kommer videre. Og her skal jeg sette ut Marriott-gruppe. Det en annen monster-type enn det jeg faktisk har på bordet, så det jo litt artig. Og tokens, search tokens. Og vi klare til å begynne. Og da begynner bare med en valg for heltene. Etter helten gjort, trykker på helten. End turn. Og så det minion sin tur, eller monster sin tur. Og da står det her, nå det minion Marriott. Det altså de ikke-eliterne som skal gjøre det. Her står det, du går fra toppen til bunn, gjør det som står. Og i tillegg, hvis du trenger å vite hvordan de bruker sine spesialegenskaper, da trykker du på hodeskallen på toppen. Da får du vite rekkefølgen eller prioriteten på egenskapene de gjør. Når alle har aktivert, så er det bare videre. Og så er det mesteren som gjør den røde. Når alle har gjort det, så ser du at til høyre så har de aktivert denne runden, og en av heltene mine kan gjøre. Så dette her mer dynamisk, litt mer som Imperial Assault. At det går frem og tilbake mellom heltene og monsterne, i stedet for at heltene gjør alt først og monsterne alt etterpå. Så ting vil skje. Jeg kan trykke på en search token for å søke på den, og det kan være at det skjer noe der også, det vet vi aldri. Og det kan også skje ting underveis. Så appen viser veldig mye, akkurat det du trenger vite, men ellers så må du gjøre alt selv. Jeg måtte altså begynne på nytt igjen. Og appen ikke laget til å stoppe midt i et scenario. Så nå quitter jeg med Myriads, og nå det plutselig Arachnids eller etter noe. Så først så må jeg finne kortet til dem, Arachuria. Da det klart. Og da det min tur til å begynne. Og da spiller jeg helt vanlig Descent. Jeg velger hvilken helt jeg skal begynne med. Og jeg gjør det jeg skal gjøre. Sjekker helse, sjekker status på monsteret. Legger til skade.
og gjør ferdig turen min. Så kommer disse monstrene til å aktivere og følge visse instruksjoner. Det er ikke alltid jeg vet hva de gjør, men jeg kan posisjonere meg, siden disse store, til å prøve å utnytte plasten på brettet. Så det er helt vanlig descent. Du får akkurat den samme følelsen som å spille vanlig descent. Og appen holder kontroll på overlorden. Så ja, det vil ikke skje ting midt i en bevegelse. Så en overlord kan si stopp. Nå skjer det noe. Du må ta en test eller noe. Det skjer ikke her, men det skjer veldig mye rart også underveis. Hendelser som du ikke er forberedt på, og monster som bare dukker opp, kart som blir lagt til. Appen har så mye gøy på lur som kan overraske hele tiden. Så det her er en fantastisk innsats fra Fantasy Flight Games, og det gjør det sendt til en helt, helt ny og frisk opplevelse å kunne spille full samarbeid. Det er virkelig et savn for meg å spille dette samarbeidet. Nå kan jeg endelig ta med kona og spille dette her uten å være slem mot henne. Så det her er, det er ikke så mye å si annet. Hvis du har det sendt, så last det ned. Det er jo gratis tross alt. Og det vil komme nye kampanjer underveis som også vil bidra med selvfølgelig. Det er et par ting i appen som er litt negativt. Jeg nevnte det at du trenger alle komponenterne. Men du går jo til byen av og til. Det er som kart du reiser rundt på. Og så må du til byen da for å handle eller oppfriske deg. Når du skal handle, så får du en liste med kort som du kan kjøpe. Altså gjenstander. Ting er at du må finne gjenstandene fysisk. Du må ha disse. Og så, ok, jeg trenger, du ser, det er jo en liten bunke. Ja, ja, jeg skal ha 6 ting. Ok, finne en ting her. For appen sier ikke hva gjenstanden gjør for noe. Den sier bare, ja, deflecting shield. Ok, hva gjør den? Så må jeg finne det. Og det er sånn nitpicking egentlig, men jeg synes det er litt kjedelig å måtte bla gjennom en bunke her gang på gang på gang på gang for å finne den ene tingen, for å finne ut hva den tingen egentlig gjør for noe. Så det synes jeg er litt dumt. Men ellers så er det ingenting negativt å si om det spillet her og appen egentlig. Jeg synes det er en kjempegod sak. Det som også er viktig å vite, det er at oppe til venstre hjørne så er det tall, så 4. Det er moral. For hver helt så er det en moral. Og hver gang en helt går ut, eller blir knocked out, så går moralen ned. Hvis den går til 0, så taper du oppdraget. Og hvert oppdrag er alt sånn rush, altså du må skynde deg og gjøre ting, hvis ikke så skjer det feil ting. Bare for mors skyld, så prøver jeg denne Goblin-kampanjen, og se hvor langt jeg kunne presse, bare trykke på appen uten å spille. Og plutselig så står det, hver helt får 11 skade. Men appen stopper ikke der. Jeg kunne spille videre hvis jeg ville. Det er ingen som tåler 11 skader for en del i livet. Jeg hadde 12 liv på disse to, men appen godtok det. Jeg kan spille akkurat det jeg vil. Så jeg kan jukse så mye jeg bare vil. Og helt greit, appen har ikke sånn micromanagement. Den kontrollerer ikke alt, den har ikke system på alt. Den bare forteller det. Sånn skal det være, og sånn skjer. Jeg digger dette her. Det er sånn no-brainer at hvis du har vært i tvil tidligere om descent, fordi at det er en som har spillet slemmingen, så kan du bare fjerne tvilen nå, og det er kjempegøy. Det er skikkelig dungeon crawler, og du oppdager ting underveis, og ja, det er akkurat, det er så gøy, det er så bra. Ok, jeg har skrytt nok av Descent nå, tror jeg. Dette her er så fantastisk gøy spill nå, og appen fikser at du slipper Overlord, hvis du har problem med det. Så ja, det er min anmeldelse av hva heter spillet? Road to Legend appen til iOS, tror jeg på Android også. Absolutt verdt lastet ned og gøy å spille nå. Ok, takk for at du så på denne episoden av Brettspillet Takras. Jeg håper å se den i neste episode. Og husk, du kan alltid gå inn på patreon.com/takras for å legge inn støtte der, og kunne stemme frem hvilket spill jeg skal anmelde i fremtiden. Jeg setter stor pris på støtten, og tusen takk til dere som allerede gjør det. Ok, snakkes!